Norge i dag som virkelig kan ha en sjanse mot Brann. Hvem tenker jeg på? Mot Bergen? Hvem da? Landslaget vel, hvem ellers, fortell! Du sier som sant at vi taper iblant. Hva bryr du oss med? Vi er best for det! Ja, til år var det VM, og Brann kom ikke med. VM, hva er nå det? Vi er de beste, hei Brann! Vi er så gode at det går nesten ikke an. Men hvorfor er vi så gode? Jo, ta for eksempel nummer to. Når Helge Karlsen stormer frem nedover sidelinjen, ligger motstander back igjen som en flekk. Ja, Helgen er med, han spiller for tre. Hele stadion får sting når Helgen spiller ring. Vi er de beste, heia Brann! Vi er så gode at det går nesten ikke an. La da da di da, men låt meg nå fortelle hvordan vi kan spille. Jo, først kommer Pedersen og Dahl og vekker de av dval. De river til seg ballen og setter kurs mot gålen. Eller hvis Bilsen tar ut foten, han røkker de opp med roten. Ved de forbi, ja da får de svi. Vi er de beste, heia Brann! Vi er så gode at det går nesten. Hei! Nå gir han frem til Tore, så lurer de ut på jordet. Så tar Kobbel i Venesen og sentrer han frem til Persen. Men han og Kniksen ikke mer, det var jo 1963. Så hva gjør vi da? Jo, vi tar Steinar Aas. Vi er de beste, heia Brann! Vi er så gode at det går nesten ikke an. Men hvis fienden angriper, lurer de vår keeper? Neida, keeper Engel forteller hva saken gjelder. Han peker, vi takler, og fienden vakler. Men kommer de tilbake, ja da får de smake. For da jager vi de vekk, og så dauer de av skrekk. Vi er de beste, heia Brann! Vi er så gode at det går nesten ikke an. Nei, det blir ikke rare gøyer å kjempe mot Kjell Øya og mot Egil A. Nei, det går aldri bra. Men så begynner farsen. Se lynet, Frode Larsen. Der føk han ut på vingen, og nå hyler hele svingen. Vi er de beste, heia Brann! Vi er så gode at det går nesten ikke an. La da da di da da, men følg nå godt med, for nå begynner det å skje. Jo, geiten er gang, og da sier det pang. Og da ligger de strødd, uten en gang å ha blødd. Så gir han på skrå, retning Blindheimen sin tå. Og treffer han ballen med foten eller skallen. Da, hvis ikke, blir det dukken sin tur. De andre går i mur. De stopper å spille og venter på smellet. Og treffer han mål på tvers eller langs, da knekker begge stengene og keeper ikke sjans. Vi er de beste, heia Brann! Vi er så gode at det går nesten ikke an. Kom igjen! B-R-A-N-N-Brann! Hva sa jeg?